Ja, jeg takker for anledningen til å si noen ord om dette, som Seppeland sa, jeg har holdt på blant annet med beredskap innen helsevesenet i ganske mange år. Min bakgrunn da, for å si dette, jeg er til daglig allmennpraktiserende lege på et legesenter like over gata her. Jeg har trådt skoene i helsevesenet siden 1975. De fleste av de årene her på Nordmøre, de fleste årene utenfor sykehus. Men jeg har også jobbet på sykehus en del, og et år i militæret, hvor jeg tjenestegjorde på redningshelikopter som lege der. Så jeg har sett litt forskjellige aspekter av dette. Og fra 1988, tror jeg det var, så har jeg da vært LRS-lege, det vil si, kan kanskje kalle det politimesterens rådgiver da, i helsemessige spørsmål når det er snakk om redningsaksjoner eller større hendelser. Kommer litt tilbake til noen eksempler på hva det har vært for noe. Så tenkte jeg å gå litt sånn kjedelig, men litt grann gjennom noen sentrale lover, eller ikke gjennom lovene, men nevne noen av de lovene som omhandler dette med beredskap i helsevesenet. Det er nevnt i veldig mange lover, og det er gjennomgående. Dette med beredskap er et sentralt tema, i tillegg til den daglige drift. Vi har jo lov om helsemessig og sosial beredskap, som er veldig vid. Den har som formål, som det står, å verne befolkningens liv og helse, og bidra til at nødvendig helsehjelp, helse- og omsorgstjeneste og sosialtjeneste kan tilbys både i krig og ved kriser og katastrofer. Og så er det definisjonen krise. Det er jo da en situasjon som går utover det som virksomheten normalt håndterer, men som man faktisk har planer og ressurser til å håndtere. Mens katastrofe, det er et hakk verre. Da er det altså så ille at man er nødt til å omprioritere på en måte som man da normalt ville finne uforsvarlig. Men man er nødt til å gjøre det. Og som dere ser nederst, alle ledd i samfunnet skal lage beredskapsplaner for å ivareta dette formålet her. Det sa jeg ikke først, men hvis det er spørsmål eller kommentarer, så ta gjerne det underveis. Altså. Ny lov. Lov om kommunal beredskapsplikt. Der inngår helse som et liten del, som dere ser. Her snakker vi liv, helse, miljø, materielle verdier, kritisk infrastruktur. Altså hele samfunnet, egentlig. Kommunene, for å nevne det, skal utføre risiko- og sårbarhetsanalyser og lage beredskapsplaner på grunnlag av det. Også innen helse. Litt over på helsevesenet. Helse- og omsorgstjenesten har sin egen lov. Kommunehelseloven heter før, så ble den omarbeidet og omdøpt til lov om kommunal helse- og omsorgstjeneste. Hvor jeg plukket ut et par punkter bare, hvor det heter altså at kommunen skal sørge for at personer som oppholder seg i kommunen tilbys nødvendige helse- og omsorgstjenester. Og det gjelder altså alle som oppholder seg i kommunen. Ikke nødvendigvis bor der. Turister, for eksempel. Gode eksempler er jo langtidsturister som bor i feriehus på Sørlandet om sommeren. De har hjemmesykepleie i byen hvor de bor til vanlig. De har også krav på hjemmesykepleie der hvor de oppholder seg. Og en annen paragraf er det nevnt da, hva kommunen skal besørge. Som det står, hjelp ved ulykker og andre akutte situasjoner, herunder legevakt, heldøgns medisinsk akuttberedskap og medisinsk nødmeldetjeneste. Dette går igjen i noe jeg kommer til senere, som også sykehus, helseforetak og andre skal drive. Så det blir nødvendigvis et samarbeid om de nederste punktene der.
Men det er altså en kommunal plikt også å ha heldøgns medisinsk akuttberedskap. I den samme loven videre står det at man plikter å utarbeide beredskapsland, altså kommunen gjør det. Jeg vil anta at mange kommuner ikke har kommet veldig langt på det arbeidet der. Og som det står, i samarbeid med det lokale helseforetaket vil det, og det regionale helseforetaket. Som Sefland nevnte, det er mye snakk om helseforetakene disse dager. Det er ikke sikkert vi får vite noe i dag. Vi skulle egentlig fått vite noe i dag. Hvordan det går, må gudene vite. En annen lov som sier noe om dette. Jeg kommer litt tilbake til dette apropos LRS. I politiloven så står det at politiet plikter å iverksette og organisere redningsinnsats der menneskers liv eller helse er truet. Og det er organisert gjennom to hovedredningssentraler. Og en LRS, altså en lokal redningssentral i hvert politidistrikt. Med politimesteren som leder og representanter, da, som det står her, for diverse samfunnsinstitusjoner, deriblant helsevesenet. Jeg kommer litt tilbake til det. Legens, altså helsevesenets rolle oppi dette, en slags medisinsk rådgiver. Også en kontaktperson fra redningssentralen og mot helsevesenets, da i en stor ulykke for eksempel mot AMK-sentralene og de ansvarlige folkene der. Det kan være at en sitter på politikammeret og har en viss oversikt både over ressurser og behov som en kan formidle og være en slags sånn mellomledd nærmest. For den lokale redningssentralen vil jo da i en nytt situasjon kunne råde over svære ressurser. Som vi har noen eksempel på fra orkandagene her i 92. Vi kan se om vi kan komme litt tilbake til det, men det var interessante erfaringer vi gjorde akkurat da. Det er sikkert mulighet for å få dette sendt på mail eller printet ut. Så jeg ser noen skriver veldig iherdig her, men det, dette er jo stikkordene da. Jeg snakker litt imellom. Så. Enda en lov. Lov om folkehelsearbeid. Tilrett lov om miljørettet helsevern. Og der er formålet at det skal altså bidra til en samfunnsutvikling som fremmer folkehelse, og herunder utjevner sosiale helseforskjeller. Og dette går hovedsakelig på kommunene. Man skal jobbe med alle faktorer som direkte eller indirekte påvirker befolkningens helse, så det er ganske omfattende. Dette skal kommunene ha oversikt over. Og deriblant miljørettet helsevern, som er alt fra inneklima i skoler, støy ved flyplasser, rotter ombord i skip, you name it, altså det omfatter omtrent alt. Og kommuneoverlegen er den som på en måte er ansvarlig for å ivareta dette. Og her, på dette feltet skjer det ting døgnet rundt, så det skal være en beredskap for å ivareta det. Og det er også regler for meldeplikt. For eksempel større miljøhendelser som kan medføre sykdom, helseskade. Det kan være epidemier eller kjemikalieutslipp. Så også helsevesenet har en rolle i forhold til å melde til da, altså det lokale helsevesenet, melder til nasjonale myndigheter, Nasjonalt folkehelseinstitutt, er en overordnet organ her. Enda en lov. Lov om strålevern og bruk av stråling. Her planlegges naturligvis for hva gjør vi ved en
for eksempel atomulykke. Ikke så mye på kommunalt nivå, akkurat det, men vi har statlige institusjoner og kompetansesenter på dette feltet. Jeg kommer litt tilbake til ulike kompetansesentre som finnes rundt omkring. Lov om helsepersonell. En del av dere jobber vel i helsevesenet og vet at vi kan bli beordret til vakt. Jeg er snart ferdig med lovene. Ja, to til. Lov om spesialisthelsetjenesten. Der er formålet bare formulert på en litt annen måte egentlig, men å fremme folkehelsen, motvirke sykdom, skade, lidelse og funksjonshemming. Statlig ansvar ved de regionale helseforetakene, slik Norge er organisert i dag, med fire regionale helseforetak, og lokale helseforetak under de. Og blant annet så skal det omfatte sykehustjenester, akuttmedisinsk beredskap, medisinsk nødmeldetjeneste. De samme punktene gikk igjen i kommuneforpliktelsene, som dere husker. Og ambulansetjeneste. Bil, båt og i luften. Og også på dette feltet, beredskapsplaner skal det lages. Og de skal samordnes med andre beredskapsplaner da. Formodentlig skal de skal i hvert fall det. Kommer tilbake til litt om hva som står i beredskapsplanene for vårt regionale helseforetak og vårt lokale helseforetak. Dette er den siste loven jeg skal nevne. Smittevernloven. Hvis formål er å verne befolkningen mot smittsomme sykdommer. Det skal lages planer her også, nasjonale, regionale og lokale. Her også, det skal finnes folk som kan ta hånd om dette døgnet rundt. Og det finnes systemer for meldeplikt av ulike sykdommer, det kommer jeg tilbake til. I disse Ebola-tider så har det vært ganske mye opp i media det. Og det her med rutiner for transport, isolering, behandling, eventuelle tvangstiltak til og med. Dette finnes det regler for. Det er et begrep som heter allmennfarlige smittsomme sykdommer. Jeg skal nevne noen eksempler på det. Det står noen her forresten. Forskjellige kriterier for å kalle sykdommer for det, som jeg skal nevne etterpå. Litt over på kommunal helseberedskap. Skal vi se, jeg skal hente det. Alle kommuner har en kriseledelse, og der er ordføreren formelt ansvarlig, og rådmannen som den som operativt driver dette, og det vil jo ofte være en gruppe med etatsledere, eller hva de nå kalles i ulike kommuner, som lager retningslinjer, og så vil det gjerne være en operativ gruppe med fagfolk i felten. Og i praksis, så, for eksempel i denne kommunen, så finnes det da en omsorgsberedskapsgruppe, såkalt kriseteam. Det tror jeg de fleste kommuner har. Og den gruppen skal da drive psykosociale støttetjenester. I Kristiansund så består den av de fagfolk som står nevnt her. Og det går vel stort sett igjen alle plasser hvor de har sånne grupper. Dette ble startet opp for lenge siden. Man har krisepsykiatri, er jo et kjent begrep. Jeg har drevet litt tilfeldig, og av og til fikk man tak i en psykolog og hvis han var hjemme og sånn. Og så ble det satt litt mer i system. Jeg var med å lage en sånn gruppe i Frei kommune på 90-tallet. Men det har inntil nylig vært sånn man ringte rundt og prøvde å få tak i noen. Og de stilte opp de som kunne. Så har det blitt litt mer formalisert, og
I Kristiansund for eksempel så det nå en vakttelefon. Det et system på dette. Eksempler ved større ulykker, hvor det kanskje flere involvert, dødsfall, selvmord. Så kan man spørre seg, det jo minst like dramatisk hvis det bare en person som død i forhold til, eller alvorlig skadet, i forhold til en stor ulykke. For de som involvert det like dramatisk, så når skal en sånn gruppe tre i kraft? Det det vel ikke sagt så mye om. Siste eksempelet jeg kjenner til var jo 22. juli, da trådde denne gruppa i kraft her i kommunen. Jeg var tilfeldigvis med fordi at legen som vanligvis med der hadde ferie da. Det var jo 6 ungdommer herifra som var på Utøya, og det ble jobbet mye. Mye med dette. Jeg kjenner tilfeldigvis 2 av de ungdommene, og ja, vi hadde godt samarbeid de første par dagene før det ordinære apparatet tok over det arbeidet der. Skal du si det? Mm. Ja. Ja, et par dager siden bare det. Mm. Ja, brannvesen, ja. Jeg spør ikke, jeg er ikke en krisetime, men kontakter oss. Kontakter, ja, fint, fint. Det krisetime, ja. Er det navnet til personen? Ja. Så det går det på omgang? Ja, nå... Det en vaktordning? Det en vaktordning, og det er i utgangspunktet navnet til personer. Men det sikkert noen varer, og får man ikke tak i en, så prøver man noen andre. Men i gruppen navngitte personer, ja. Eller så det mer sånn dagligdags beredskap. Det foregår jo hele tiden, og helsevesenet i beredskap. Noen eksempler, legevakt da, døgnet rundt, naturligvis. Det et kommunalt ansvar å drive. Det ikke så veldig lenge siden så var det noe legene holdt på med selv, og det var ingen som la seg opp i det. Man skulle ha vakt, men det bare var sånn. Så det måtte vi ordne opp i selv, rett og slett, hvordan det var organisert. Trenden jo at det blir større distrikter, vaktsamarbeid, flere og flere kommuner. Det snakkes det mye om, både positivt og negativt. Det vel ikke akkurat tema nå, men trenden slik. For eksempel her så det jo Kristiansund, Averøy, Hjemnes og Tingvoll felles. Det fører til lange reiseavstander for en del personer, naturligvis. Man tror nok også at det kvalitetsmessig en fordel på mange måter at det blir sentralisert. Innen visse grenser i hvert fall. Det alltid litt snakk om hva med på dagtid. Og kommunen har plikt til at det skal finnes legevakt på dagtid også. Små kommuner har ikke en organisert vakt, men de som på jobb, de har vakt på en måte. I utgangspunktet skal nå fast den personen som syk eller har et problem, sin fastlege være den som tar det, eller vedkommende sin stedfortreder. Og så det da daglegevakt eventuelt. Større kommuner har det, egen legevakt, døgnet rundt. Ja. Sånn før, så husker jeg det liksom kom hjem til folk. Ja. Ja. Det mindre av det da? Nesten ikke nå. Nesten ikke nå. Savner det litt grann. Det var hyggelig, men utrolig tidskrevende. Ja, det er naturlig. Da jeg begynte med dette, vi kjørte rundt hele tiden. Vi hadde ikke noe lokale å ta inn folk, faktisk. Det har endret seg kolossalt. Altså. Men det kvalitet på det en gjør, kapasitet og beredskap. Det har mange sånne hensyn altså, som gjør at det får en stor del slutt på disse hjemmebesøkene. Men i noen tilfeller må og bør man. Um,
ja, dette med daglegevakt, som sagt, større kommuner enn dette har en egen legevakttjeneste, også om dagen. I Ålesund har de det. Molde og Kristiansund har et system hvor fastlegene gjør dette på dagtid, og så er det vakt etter klokka fire. Da. Kristiansund har et system med, det er kaldere i det daglegevakt, men den gjelder kun de som ikke har fastlege her. Altså tilreisende eller folk som er på jobb her. Og det er hemmelig hvem det er som har vakt. Det eneste som vet det er sentralbordet på sykehuset dit hvor telefonene gjerne kommer. Og det går på omgang da, å ha det vi kaller daglegevakt her. Ja, skal ikke si noe mer om akkurat det. Men. Ellers er det jo hjemmetjenesten og hjemmesykepleien har jo døgnbemanning, døgn og også en beredskap. Det er rett som det er, så er det dårlige pasienter som blir utskrevet fra sykehus, eller som er på legevakt og blir sendt hjem igjen. Hvor det kontaktes hjemmesykepleien. Vær så snill å stille opp her i natt. Og så har vi systemet med trygghetsalarmer. Før gikk de til brandvakta, er det slutt på det nå? Eller? Det har de nå, ja. Og det er ganske mange henvendelser på den måten, vil jeg tro. 900 alarm, altså 900 personer som har alarm. Ja. Jaha. Og noen er ganske flittige brukere av alarmen sin. Ja. Ja. Det er så. Men det er en veldig trygghet. Særlig med at det er brandvarsling inni det. Også brandvarsling, ja. Ja. Direkte varslet til brandvarsling, og det er berget mange. Ja. Flott. Videre, kommunal helseberedskap. Fra 1.1.2016 så har alle kommuner plikt til å ha kommunale akutte døgnplasser. Såkalt KAD. Det er organisert veldig, veldig forskjellig i ulike kommuner. Et eksempel hos oss da, så er det kommunene Kristiansund, Averøy, Hjemnes og Tingvoll som samarbeider om dette, altså tilsvarende legevaktdistriktet. Det finnes 5 plasser. Gradvis bygget ut. Fra nå av tar det også imot på nattestid. Tidsavgrenset opphold og helt bestemte kriterier for hvem som kan komme dit. Men det er altså syke mennesker, men som kanskje ikke har behov for spesialisert sykehusbehandling. Ja. Sykehjemmene inngår jo i en kommunal beredskap. Har vel ikke noen veldig stor rolle der, men kriseplasser er et sånt begrep som har blitt brukt. Står i veien her. Men de er sjelden ledige, disse plassene, så det er vanskelig å få inn pasienter akutt på et sykehjem. Det sliter vi med. Nytt her da, nytt sykehjem som er under bygging nå, i samarbeid med høyskolen, hvor det skal være en øvingsavdeling. Den avdelingen er tenkt som en beredskapsavdeling, hvor man ved behov kan få inn et antall pasienter. Man tenker seg dette, for eksempel en skikkelig influensaepidemi. Så har man faktisk en avdeling man kan åpne og ha plass til et bra antall pasienter ved behov. Ja, så skal det altså finnes planer da, for, og det finnes planer for evakuering, innlogering, informasjon, pårørende. Et ferskt eksempel fra 2012 med evakuering av en oljeplattform ute i havet her, hvor det var mange, det var mellom 200 og 300 personer, var det ikke? Som kom hit. Norges historiens største evakuering. Ja. Og det gikk, så vidt jeg vet, veldig bra. Det var en svær logistikkutfordring akkurat det der. Men det fungerte. Der har jo kommunen har en plan, oljeselskapene har sine planer naturligvis, men disse er jo forhåpentlig samkjørt en del. Ellers så tenker man seg jo evakuering fra skip. Tenk en cruisebåt ute her med 3000 passasjerer som får trøbbel. Det blir ikke å spøke med det, altså. Enten det nå er brann eller sykdom ombord. Og så har du dette som vi var borte i 92 da, med langvarig strømbrudd.
den erfaringen der kan vi sikkert det har det blitt skrevet mye om. Erfaringen var jo at de fleste hus I en by, de baserer seg på elektrisk strøm for oppvarming. Og det var sårbart. 5 døgn varte det her, til og fra. Litt strøm var det, men den ble rasjonert rundt omkring I ulike bydeler, og noen områder ble prioritert fordi det var viktige institusjoner der. Og planleggingen rundt dette, organiseringen, det var veldig spennende. Jeg rekker kanskje ikke å si så mye om akkurat dette, men man har jo med de erfaringene der en del planer og tanker som gjør at man kanskje litt bedre rustet en annen gang dette skjer. Det var veldig mye improvisering den gangen der. Ja. Noe av dette kommer jeg tilbake til også. Så. Kommunikasjon. Helt sentralt I dette som har med beredskap å gjøre. I disse dager så tas det I bruk et nytt felles nødnett. Politiet har tatt I bruk I forrige uke, og helse og brand skal I gang fra nyttår, det vel meningen? Det I hvert fall det som sagt. I vårt distrikt det litt forskjellige ulike deler av landet det nå. Dette har jeg bare lest meg til. Noen av dere har kanskje erfaring, men I alle fall man sier det digitalt, god kvalitet på samtalene. Det kryptert slik at det ikke avlyttes av ivrige journalister og sånn. God dekningsgrad, det var det mye diskusjon om, I alle fall til å begynne med. I alle fall inne I store bygninger, og brandvesenet I Oslo var veldig skeptisk I begynnelsen I alle fall. Kanskje det har gått seg til. Jeg hørte et intervju med prosjektlederne på politiet her nå I forrige uke, så de var veldig fornøyde etter at de hadde prøvd ut I en måneds tid. Stor funksjonalitet, man kan velge hvem man vil ha med I sambandet. Altså, politiet, helsebrand kan snakke seg imellom, men man kan velge ut ulike grupper som man vil ha med. Og man kan involvere nabodistrikt også. Så man mener vel at dette et stort fremskritt. Ambulansetjenesten skal si litt om. Inntil nylig har det vært et konglomerat av private aktører og fylkeskommunale og sykehusene og har lenge vært liksom stort sett transporttjeneste. Inntil de senere årene egentlig. Per I dag det organisert I de regionale helseforetakene. Men fra første nyttår så skal det inn I de lokale helseforetakene. Nei, unnskyld, jeg sa feil. Det et eget helseforetak per I dag. Ikke I det regionale, men faktisk et separat helseforetak. Men fra nyttår det altså en del av for eksempel av Helse Møre og Romsdal for vårt vedkommende. Ambulansene styres fra AMK-sentralene, dit man kommer hvis man ringer 113. Der sitter det spesialutdannede sykepleiere som, og en ambulansekoordinator som styrer driften av ambulansene. I bilene så skal det være minst 2 personer, og krav minst en av de skal være det vi kaller autorisert ambulansearbeider. Det en fagutdanning. De gode på, de drillet og gode på en del praktiske prosedyrer. Men det ikke en medisinsk utdanning. Det har vært mye diskusjon om krav til kompetanse hos de som jobber I ambulanser. Det mange steder det folk med annen utdanning også. Paramedics, som en høyskoleutdanning, eller sykepleiere som jobber I ambulansene. Men det ikke noe krav om det. Men bilene I dag har mye utstyr. Et eksempel, altså EKG hjerteprøver sender jo trådløst til sykehusene, får den bedømt der og får beskjed tilbake. Dette et akutt hjerteinfarkt, så kan de gi medisin som løser opp blodpropp allerede I bilen. Et annet eksempel, og det et forsøk som satt I gang I disse dager I Østfold. Da det en ambulanse med CT, altså en en avansert røntgenmaskin som kan diagnostisere hjerneslag.
Slik at man kan gi sånn blodproppløsende medisin i bilen også ved den type sykdom. Eller det testes ut nå om det har noe for seg. Det er et samarbeid mellom Norsk Luftambulanse og neurologisk avdeling i Oslo Universitetssykehus som driver det. Så det er veldig spennende. Spørsmålet, den ja. En K-situasjon som vi berører oss, den er geografisk basert til Molde. Ja. Men den er vedtatt flyttet til Ålesund. Ja. Jeg vet ikke når det skal skje. Luftambulanse. Det er et eget... selskapet heter Luftambulansetjenesten ANS og drives på vegne av helseforetakene. Det er felles for hele landet. Ikke forveksle med Norsk Luftambulanse AS, for det er et privat selskap som har fått tildelt deler av dette. 11 helikopterbaser, 7 flybaser, 7, og så i tillegg da, har du 7 baser for redningshelikoptere, inkludert etterpå Svalbard. Og i tillegg til det så har du helikoptere som kystvakten og oljebransjen har lokalisert forskjellige steder. Disse er jo, hvis vi snakker om luftambulansehelikopterene, så er de, og redningshelikopterene, veldig godt utstyrt. De har det meste, og de har veldig høyt kvalifiserte folk ombord, spesialtrenede anestesileger. Ambulanseflyene har spesialutdannede sykepleiere ombord. Et forhold for en del av dette er jo været da. Det er ganske mange dager i året at disse vanlige luftambulansehelikopterne ikke kan fly. Redningshelikopterne har noe større regularitet. Jeg har vært med på Sea Kingen i orkan, og det var ganske spennstig det, altså. Ja, bare for å vise et kart. Hvor basene ligger. Her står det ikke hva som er helikopter og hva som er fly, men altså, de røde prikkene er da samlet alt dette. For eksempel Ålesund, der er det både fly og ambulansehelikopter. For vårt område er det jo Ålesund da, og Trondheim, og av og til Dombås, av og til Førde. Her samarbeides det jo. Og det er jo spennende ting på helikopterfronten. Det kommer nye redningshelikopter, og kanskje, det er i hvert fall vedtatt. Og det kommer nye helikopter til kystvakten. Det var det noen på i går, så fløy Lynx-helikopteret sin siste tur og ble plassert på Luftfartsmuseet i Bodø. Offshore. Ja. Det var ikke med på det kartet, nei. Men helseberedskap offshore, veldig aktuelt på våre kanter. Alle installasjoner har en spesialutdannet sykepleier på vakt døgnet rundt. Ganske godt utstyrte sykestuer. Så er det en vakthavende lege på land. Og i tillegg til det, en beredskapslege som trår til ved, kanskje ved større hendelser og har en slags koordinerende funksjon. Så har du SAR-helikopter, som du sa, med spesialutdannet bemanning. I vårt område er det et slik på Heidrun. Jeg fikk i hvert fall opplyst at det er disse plassene det finnes sånne helikopter. Det kan hende det endrer seg litt til forskjellige tider. Men i hvert fall var det det som jeg fikk opplyst og spurte i forrige uke. Ekofisk, Statfjord B, Heidrun og Oseberg. Mens en del betjenes også fra land, det har litt med avstand å gjøre. Så har jo oljeselskapene er jo veldig flinke til å lage planer og er nøye med dette, og beredskapsplaner for store ulykker, og planer for evakuering, innkvartering, pårørende senter, informasjon og så videre. Og dette fikk man jo testet ut da, evakueringen fra den plattformen utenfor her for i 2012. Og da er det litt samarbeid med hoteller og ja, det er en stor organisasjon i sving i disse planene her.
Helseberedskap for skipstrafikk jo også noe. På båter finnes det gjerne en sykestue, og de har et ganske bra medikamentlager, en del båter, i hvert fall som går i ikke kystnær trafikk. Kaptein ombord har anledning til å rekvirere det han vil av medisiner. Det har vært noen eksempler på at det blir rekvirert nok så mye. Radio Medico, jeg vet ikke om dere kjenner til det, det er et, virkelig et begrep. Startet opp i 1908 og ble drevet på frivillig og idealistisk basis av noen få leger frem til 2011. Nå er det offentlig. På Haukeland sykehus, Norsk senter for maritim medisin, som driver dette. Unnskyld, ja. Når du sier kaptein kan rekvirere, hvordan skjer det? Må dette klareres av en lege på land? For eksempel, nei. Russisk kaptein utenfor finner ut at han vil ha x antall. Går de da etter apoteket? Hvordan skjer ja, det? Ja, de russiske kapteinene kjenner jeg ikke til, men de norske i alle fall, kan rekvirere rett fra apotek. Rett fra apotek, ja. Det er mulig at det systemet blir lagt om litt etter et par hendelser i det senere. Men altså et eget senter, kompetansesenter for maritim medisin, lokalisert på Haukeland. Og dette, altså alle sjøfartsnasjoner har plikt til å ha en helsetjeneste for skip. Så er det vel en del land som har funnet ut at de bruker den norske. Det er en del land som har bra systemer og noen som ikke har det. Den norske er godt kjent. Gjennomsnittlig 3 henvendelser hver dag. Det kan være alt fra mindre ting til selvfølgelig veldig alvorlige hendelser og ulykker ombord. Dykking er jo også noe. Det finnes i tillegg til lokale vaktsystemer, både legevakter og sykehus, så finnes det altså en dykkelegevakt døgn rundt. Det er også lokalisert på Haukeland, en seksjon for hyperbarmedisin der. Ofte blir det jo snakk om altså dykkersyke, folk som må ned igjen, billedlig talt, i kompresjonskammer. Det finnes 3 slike med vaktordning i Norge, i Bergen da, og Tromsø og i Oslo. Og så har marinen 2 i Horten og Ramsund. Der er det ikke noe vaktordning. Det blir ofte vanskelig, for de må fraktes ganske langt, fraktes raskt, så med fly gjerne, og de flyene må gå lavt, eller de må holde altså bakketrykk i kabinen, tilnærmet bakketrykk. Det liker ikke flyselskapene, men det går an. Normalt så flyr de jo med trykk tilsvarende gallepiggen, cirka. Men her må de, det kan de jo ikke gjøre hvis de har en med dykkersyke ombord. Da blir de i alle fall syk. Når jeg hadde vært bort. Ja. Er det noen ambulanseflyene som er utrustet for å frakte? Det vil jeg jo tro. Jeg vet ikke helt sikkert, faktisk. Ja, det vil jeg jo tro de er. De kan holde trykket? Ja. Uten at jeg vet det, men jeg vil tro det, ja. Eller de kan fly lavt. Men det er langt å fly herfra til Bergen rundt, på en måte. Ja. De kan, til en viss grad kan de holde et tilnærmet bakketrykk, men de kan ikke gå veldig høyt. Det er det ikke konstruert for å klare. Ja. Ja. Det er plundrete. Jeg var med en gang og organiserte en tur med, det gikk med rutefly, men det måtte krangle mye med Bråtens den gangen da, for å få dem til å fly med bakketrykk til Bergen. Men de gjorde det. Men hvor høyt de kan fly og samtidig holde dette trykket, det vet jeg ikke altså. De kan ikke gå like høy som de pleier å gjøre. Og da koster det mye mer drivstoff selvfølgelig. Ja, jeg vil nevne noen få sånne beredskapsinstitusjoner som finnes i landet. Spesielle ting. Vi har et NBC ER også, kompetansesenter, altså det kaltes ABC før i tiden. Nuclear, altså atom, biologisk, kjemisk, og E står for eksplosiver, og R står for radiation, altså stråling. Et eget senter på, lokalisert på Ullevål som driver med dette, og landsfunksjon da.
Mer kjent, kanskje Giftinformasjonssentralen. Dit kan hvem som helst ringe. En unge som svelger et eller annet, eller en voksen for den saks skyld. Overdose av medisiner. Jeg har ofte ringt dit og får veldig god hjelp der. Statens strålevern har en sånn beredskapstelefon. Smittevernvakten ved Folkehelseinstituttet har det. Og helsedirektoratet har det. Hvor lenge skal jeg holde på? Vi skal egentlig begynne med en ny time, 9:30. Jaha. Jeg får begynne å... Men du har jo tatt så bare spørsmål underveis, så du kan bli tenkt på en avgående. Ja, jeg skal begynne å runde nå. Litt til altså, regionale helseberedskapsplan for det regionale helseforetaket. Helse Midt-Norge da, for vår del. Har en svær sånn 50-siders plan som jeg har med meg her. Det er basert på ROS-analyser av disse forholdene. Nødmeldetjeneste, epidemier, andre infeksjoner, informasjon, psykosociale ting, skader, altså ulykker og kjemikalieuhell, forsyningssikkerheten. Disse planene skal da selvfølgelig samordnes med andre instanser som også lager lignende planer. Og innbakt i disse planene er det selvfølgelig da varslingslister, telefonnumre og sånn til sentrale personer. Bare for å nevne dette med kjemiske og biologiske agens, som det kaller, hvor vi da av og til har behov for sanering, altså rett og slett å få folk ren igjen, å kalle det det. Kjemikalier. Sankt Olav og Ålesund har sånne saneringsenheter. Og i tillegg så har sivilforsvaret dette sånn transportable. Flere plasser, blant annet her i byen. Hvor man blir, jeg har ikke sett dem i bruk, jeg. Man blir vel sprøytet og dusjet og i sånne kamre da også. Og så er det verneutstyr. Dere har sikkert sett på TV disse som skal håndtere Ebola-offrene blant annet. Det er ikke måte på hva de blir pakket inn i av drakter og masker og sånn. Det finnes på alle sykehus. Også de små lokalsykehusene. Og så har man isoleringsmuligheter i varierende grad. Alle sykehus har isolater, men det er jo veldig avanserte isolater som kreves i en del tilfeller, så det sentraliseres til store sykehus. For eksempel hvis vi tenker Ebola-infeksjoner. Ja, smittevernberedskap, jeg nevnte litt om det. Skal ikke ta så mye nå da. Men det som... Der har du igjen disse allmennfarlige smittsomme sykdommene nevnt i stad. Alt fra klamydia-infeksjoner går faktisk inn der. Det er ikke sånn nasjonal katastrofe, men det er veldig hyppig, og det er potensielt store helseskader for enkeltpersoner. Alt fra det og til pest og ebola inngår her altså. Det er systemet for varsling. Det er hensyn til transport, hvordan skal det foregå, behov for isolering, behov for smitteoppsporing. Veldig aktuelt ved for eksempel ved tuberkulose. Det er et kolossalt apparat som settes i verk rundt et tuberkulosetilfelle. Og rundt for eksempel et meningitt, altså hjernehinnebetennelse. Veldig apparat som settes i gang rundt ett tilfelle. For å finne ut hvor kommer smitten ifra. Det kan være behov for spesielle medikamenter, rabies. Det er ikke så lenge siden jeg fikk inn på kontoret en som kom fra Thailand og var blitt bitt av en ape der. Få tak i noen medisiner fra Oslo med første fly. Det kan være aktuelt med massevaksinering. Influensa er et veldig godt eksempel. Og igjen da, hjernehinnebetennelser. Vaksinering i et miljø, et skolemiljø for eksempel, rundt ett tilfelle. Så har du problemer rundt det som får så voldsomt stort omfang, og da ikke nødvendigvis så farlig, men stort omfang. Influensaepidemier, et eksempel.
Forresten er det farlig også. Det tar flere tusen liv hvert år, influensa. Men så har du de som er ekstremt høy dødelighet, da. De virkelig farlige sykdommene. Selvfølgelig spesielle problemer knyttet til de. Voldsomt informasjonsbehov til befolkningen rundt dette. Og det må det finnes planer for både i kommuner og på mer sentralt hold. Bare litt om beredskapsplanen til Helse Møre og Romsdal. Jeg skal ikke gå i detalj på det, men disse tingene finnes det delplan for. Hvert av sykehusene har en katastrofeplan. Også en pre-hospitalplan, altså hva som foregår utenfor sykehusene. Og så har du igjen den her CBRNE-beredskapen da, som jeg sa. Rekkefølgen her var kjemisk, biologisk, stråling, atom og eksplosiver. Den en, den kom egentlig med etter at terror ble et sånn begrep vi må forholde oss til. Pandemisk influensa. Pandemi, det jo en epidemi som blitt verdensomspennende. Derfor heter det pandemi. Ja. Plan for spesielle hendelser i vårt område, Åknesfjellet nede i Storfjorden. Den dagen den kommer i sjøen, da skjer det store ting i Hellesylt og Geiranger. Det finnes det jo plan for hvordan skal håndtere det. Ja, dette er egentlig bare en... Den er for dårlig, det ser den ikke. Det er egentlig bare en skisse som viser organisering fra departementsnivå, helse- og omsorgsdepartementet, justisdepartementet, videre gjennom ulike direktorater og overordnede instanser, ned til kommunale funksjoner og helseforetaksfunksjoner. Altså, det er en skjematisk oversikt over gangen og ja. Og det var vel egentlig alt jeg hadde, så det, da ble det sånn cirka riktig tid. Spørsmål til Naustdal. Har du tatt noen underveis? Ja, det er jo sånne vi trenger, folk som sitter i det og virkelig har faginsikten og vet også hvordan dette virker på distriktsnivå, ikke bare på nasjonalt nivå. Vi takker deg hjerteligst for at du tok deg tid til det. Det er veldig nyttig for oss som sitter på arrangørsiden, men også spesielt, det er jo det som er poenget med at studentene som har dette som et tilleggsstudium, distriktsrelatert fra sin jobbposisjon, skal inn i forskjellige nøkkelroller, enten er videre studie eller i jobb, og får vite også denne fagvinklingen fra helsemessig beredskap knyttet til mer eller mindre ekstraordinære begynnheter, men også det daglige forebyggende hvordan dette er organisert. Hjertelig takk skal du ha. Vi må da gå rett på en pause, og så kommer